Da skal vi se på et siste eksempel for uavhengighet og avhengighet. Og av og til så kan avhengighet gi overraskende resultater. Et par har to barn. Så antar når det fødes et barn, så er det like stor sjanse for at du får en gutt eller en jente. Så får du vite at minst en av barna er en jente. Hva er da sannsynligheten for at begge barna er jenter? Så la oss bare tenke logisk. Så hvis en av barna er jente, så er jo åpenbart sannsynligheten for at den andre barna er jente, er jo 50-50. Sant? For det er jo like stor sjanse her. Det er en 50% sjanse for gutt eller jente. Og hvis vi får vite at et av barna er jente, da vil jo sannsynligheten for at andre barna er jente er også en halv. Helt åpenbart. Svaret er faktisk 1/3 sjanse for at begge barna er jenter. Og grunnen til det er at denne informasjonen her, du får at minst at et av barna er jente, den er faktisk en avhengighet. Så den påvirker sannsynligheten for at begge barna er jenter. Så denne her er et veldig interessant oppgave. Kall denne her begivenheten her for B, og kall denne begivenheten her for S. Og legg merke til at det vi prøver å regne ut nå, er jo da S gitt B, for vi får jo vite at minst en av barna er jente. Så vi ønsker å regne ut P av S gitt B. Bare for å skape litt innsikt, folkens, la oss se på utfallsrommet. Enten så er det gutt, sant? Eller så er det gutt, jente, eller så er det jente, gutt, eller så er det jente, jente, sant? Og legg merke til hva som står her. Du får vite at minst ett av barna er jente. Men automatisk når vi hører det ordet, så tenker vi at det er den første barnet som er jente. Og dermed er det en 50% sjanse for at det andre barnet er også en jente. Men begivenheten at minst et av barna er en jente, det er to muligheter av det. Det er den og den. Det er ikke nødvendigvis sånn at det er den jenta vi får vite er den som ble førstfødt. Så vi har to muligheter her, og ikke en. Og det er der vi blir lurt. La oss se på hva multiplikasjonssetninga for betinget sannsynlighet gir. Dette her er jo da P av S og B dele på P av B. Ja, dette er ikke multiplikasjonssetninga. Dette er den opprinnelige. For husk at vi spør om resultatet her. Vi spør om hva er sannsynligheten for at begge barna er jenter, gitt at minst en av barna er jente. Hvis vi får hva er sannsynligheten for at begge barna er jenter, og en av dem er jente, det er fremdeles bare den sannsynligheten her. Så det er, som vi ser, det er 1/4 der. Men hva er PB? Jo, minst ett av barna er jente. Ja, det er jo tre muligheter for at minst ett av barna er jente. Det er den, den eller den. Så det er jo da, alle disse her er jo 1/4, for at det var like stor sjanse for at både gutt og jente er. Så dette her blir 1/4 pluss 1/4 pluss 1/4. Det er PB. Så det er da 3/4. Nå ser dere at vi kan stryke 4-eren og sitte igjen med 1/3, som var det vi påstod i utgangspunktet. Så her er det veldig lett å bli lurt og tenke at dette her er en form for uavhengighet. Vi blir lurt inn i å tro at det er en uavhengighet, men det er faktisk en
avhengighet her mellom, mellom B, at minst en av barna er jente, og S, hvor sannsynligheten for at begge barna er jente.